Hornland, hvordan vil du beskrive hans situasjon akkurat nå? Hvis det skulle bli tap i dag igjen, hvordan står han da? Horneland synes jeg gjør en fantastisk jobb etter han har kommet inn i Rosenborg og står på hver dag. Så hans situasjon er jo ikke, det er jo Rosenborg sin situasjon vi må snakke om. Hvordan er situasjonen i Rosenborg akkurat nå? Nei, det er jo som jeg sier, vi vet jo hvor vi står hen, og så må vi nå bare jobbe steinhardt hver dag for å se hvordan vi skal klare å snu det her. Det er mye støy rundt klubben nå som det sportslige ikke går veien. Hvordan er det å jobbe innenfor brakka her nå, at veldig mange lurer på hvordan utviklingen blir videre? Nå er vi jo vant med støy da, for det var jo støy hele i fjor, og vi vant jo dobbelt, så det er jo støy om vi vinner og om vi taper, men det er ikke noe tvil om at det er ekstra utfordrende, og da må vi jo, det er jo vanskelig å vite helt eksakt hva man skal gjøre for å snu det, så da må vi jo sette oss sammen og se hvordan vi klarer det. Til slutt, ordet krise har blitt brukt i diverse medier, er du enig i det? Det spørs ikke hvordan du definerer krise. Selvfølgelig, hvis du ser på fotballen, så er det sikkert krise at Rosenborg ligger der de er. Men miljøkrise og andre kriser kan jo ikke sammenlignes. Men fotball er jo følelser, og klart vi er ikke fornøyde med situasjonen der vi er, men da må vi prøve å jobbe oss ut av det.